inne og spiste skiver uten skorpe, sammen med min mor, mens min far fikk lov å gå i tog. Jeg sto i vinduet, vinket til min far på vei til bussen og ren. Og jeg husker, etter at legene hadde kuttet ut manglene og jeg våknet opp av narkosen, så kjente jeg etter og så sa jeg til min mor, de har ikke tatt dem. Så sa hun, hva? Har ikke de tatt dem? Det de har ikke tatt dem. Det mye verre nå. Og spørsmålet er, hvem var det som finansierte lønn til legene og sykepleierne som tok mandlene mine? Jo, det var dugnadspenger for de av dere som betalte skatt i 1978. Og jeg ser at det var en del av dere her i dag. Og til dere så sier jeg tusen takk for at dere ga meg et liv uten kronisk valgsbetennelse, sånn at jeg kan stå her og være stemmig på Kristin i dag. Jeg skulle også gjerne, som Heike Holmås, lest Arbeids fortelling om markedene en gang til, stedet for nå. Men det er ganske overbevist om at resultatet blir annerledes enn det jeg ikke tror. For ingenting har vært så mange mennesker ut av fatt i dag som innføring av markedsøkonomi, for eksempel i Kina. For det tror jeg skal være i dag. Men jeg skal starte med en litt mer teoretisk utgangspunkt. Og de som ikke liker homo økonomikus, de bør omfavne markedene. Homo økonomikus, det er denne karikaturen av et menneske som gir økonomer og opererende rollemodeller. Det er en mann, selvfølgelig, og han er egoistisk, kynisk og vittfaksinerende, fullstendig rasjonell, han har ikke noen kjærlighet for oppgaver, han forholder seg til sosiale dyder og valgsplikter. Han er asosial og omvars. Men det er heldigvis sånn, at jo mer folk deltar tilbake der, jo mindre ligner de på homoøkonomikus. Alle miljøer har vært et spørsmål i Norge i vinter, men det er et spørsmål som jeg ikke tror på. Og det har vært godt for folk skole på hverandre, og samarbeid med mennesker de ikke kjenner. Jo, hvorfor bryr folk seg ikke helt om folk de ikke kjenner? Biologer, de forklarer normalt alle overlevelsesinstinkter. Og de kan ikke forklare det, for hvorfor fortsetter at folk ikke gjør det? Men når vi ser oss rundt, så ser vi at det er masse vis av tillitsfulle mennesker som er opptatt av rettferdighet og hva som er rett og galt. Det er en kanadisk forsker, psykolog som heter Joseph Henry. Han er ved University of British Columbia, og han har sett nærmere på dette fenomenet. Han har tatt utgangspunkt i rettferdighet og ønsker om å finne ut om det. I så fall skulle folk syn på rettferdighet være nok som tilfengelig for det. Men han undersøkte også alternativ for kravene, som deltages i verdensreligion og hvilke økonomiske markeder er for samfunnet. På det siste var en stor andel av kaloriene som er en husholdning for å bruke, som de hadde kjøpt i markedet. Altså på 15 ulike samfunn på ulike utviklingsstrem. For å finne holdningen til rettferdighet, hva medtaker kan spille et spill som vi økonomer er veldig glad i? Det heter diktatorspillet, og jeg er veldig fascinert av slike artferdsspill. For hver runde av spillet så trenger det to deltaker, A og B. A får en summe penger, som man kan fordele mellom de to. Og A kan velge å beholde alle sammen seg. Og hvis han er en riktig homoøkonomikus, så gjør han selvfølgelig det. Dette spillet har vært spilt over hele verden, med ulike innsats, ulike spillere og under ulike forhold. Resultatet av disse omfattende spillerundene er det eneste stedet vi finner noen som ligner på homo økonomikus, det er blant 3-4-åringer gammel. Ellers det gir folk sånn snitt 20% til den andre. Men Henrik Lidermans tok også en runde med det som heter ultimatumspillet. Og det er en mer avansert utgave av diktatorspillet. For da har vi anledning til å ta avslag. Hvis han synes at A er for gjerrig, så bare sier en annen person, nei. Og da får ingen av dem noen ting. Da øker det A gir til B til 40%. Og hvis A tilbyr B,
99% sikkert avslag i halvparten av tilfellene. Dette viser at folk villige til å betale for å stå for andre som de ikke skal oppføre seg til. Og for oss økonomer er det et veldig interessant resultat. Ikke for oss at den skulle vi ha tro at folk er sånn, men egentlig har det vært hurtig, egoistisk og hovedmaksimerende, men fordi det så små forskjeller mellom folk, og da kan vi finne ut noe ting. Og hva tror dere så John Henry Kant? Jo, han fant akkurat det en markedsvennlig sjef som jeg har lyst til å fortelle dere, at jo mer folk deltar i markedet, desto mer opptatt er de av rettferdighet, og at folk blir kjære. De er også mer villige til å skaffe de som har erfaring med markedet, og også mer villige til å skaffe andre, og er villige til å betale en pris for å skaffe dem de ikke synes oppfører seg til. I avansert samfunnsøkonomisk, så har vi en rekke fellesgoder som vi må samarbeide om for at de skal virke. Velferdsstaten hadde ikke virket hvis folk var egoistiske og profittmaksimerende som ikke skulle slå regler andre. Da vil de utnytte sykelønnsordene, jobbet svart, snytts arbeidsgiver. Men det er heldigvis ikke samvittighetene. For tenk deg et samfunn uten tid. Hvilke markedstransaksjoner ville da blitt gjort? Tenk deg, hvis jeg skulle kjøpe et brød, så ville vi ikke gi vår penger før du får brød, bare ville vi gi deg brød før du får penger. Og det ville stoppe opp. Og jo større avstand det er mellom to aktører, desto vanskeligere vil det bli. Det er åpenbart at en markedsøkonomi fungerer bedre med folks lønn. Lande, korrupsjon og lureri, de er sjelden. Man kan selvsagt diskutere om det er markedet som skaper tillit, eller tillit som skaper markedet. Det kan være at markedet er også fremme i samfunnet som er preget av tillit. At det ikke er tillit som også er fremme i markedet, slik som Henrik ser ut og konkluderer. Men det viktigste er at vi får til å henge sammen, hvis det er ikke en side på styrke. Økonomisk teori tas med utgangspunkt på perfekte markeder, men de eksisterer nesten like lite som på økonomisk. Perfekte markeder har alle full informasjon og like informasjon. Sånn er det sjelden. Når vi går i butikk og handler, så stort sett selger det mer informasjon enn vi kjøper det. Vi må jo skole, vi kjøper det, selger det. Det er derfor sånne saker som hyllesak, i hvordan vi snakker vi avslører på returprovisjoner i dagligvarer i bankens oppsikt, og derfor får vi irritert når vi kommer til Elkjøp og skal kjøpe den billige kjøleskapet, og så anbefaler vi det dyre i stedet for å si hvor ikke fin det er for å kjøpe det vi har annonsert for. Men det er også derfor at jeg finner det utgørende at grensen ved korrupsjon, at staten som grensen ved korrupsjon for 300 kroner ved lunsj, med lunsj til 300 kroner, eller at det når ligningsfunksjonæren ikke får ta imot et faktisk og frykt for å la seg kommentere. Vi må ha tillit til hverandre. Vi må oppgås hverandre vi kommer for å få tillit til hverandre. Vi må bekjempe med hverandre og andre synspunkter. Vi må respektere forskjeller. Vi må lære å forstå ulike ståsted. Det er forutsetningen for et fungerende marked. Men det er også deler av definisjonen for et liberalt og godt samfunn. Og det her markedet er så fantastisk. Et marked består av mange små enheter, så får vi gjøre, så når vi får gjøre presset til det, så blir helheten ganske bra. Og det er en presset liberalt samfunn som sørger for at markedet skal spres og ingen får dominere. Et velfungerende marked, når det er markedet i sjakk, og en virkelig markedsøkonomi, er det statens oppgave å sørge for at bedriften konkurrerer med de løsende forbrukere og store glede. I Norge er det dessverre mer sånn at de store bedriftene har staten i ryggen. Holm og stat på markedens effektivitet. Jeg vet ikke om han fikk med sin hele forelesningen. Markedens er effektiv til å bruke ressursene vårt. Vi sørger for at vi for å få det vi vil ha av tilproduseres med minst mulig ressurser. Og det er veldig bra, og det må alle være glad for, alle som liker våre turer.